Julen er over, gaven åpna. Julebordet er for lengst et fjernt minne. Nissen har pakka seg ikke noe godt, mett av graut og løgg. Det var en historisk pilhaust. Den ene etter den andre har imponert i Lomdaklubbs ærverdige lokale. Store navn som Kolden, Sandviken, Kjørren, Nyjørgard, Holm, Aukrust, med flere har vært hovedroller. Fryktens enevelde er vårt like sikkert som at snøen i Lom ligger fra 1. november til 12. mars, uten tøyer. Lomdaklubb, klemt opp under Lomsegget, klar for en ny sesong. En bår med nye store øyne blink. Fålene kvittrer, sola tyt fram mellom hø og tinder, mellom regn og skodde. The Rock, Blue Moon, Colbest, The Punisher, The Bear, The Hammerman, The Red Devil, The King. Men det regner jeg slett ikke med å glemme. The Fear. Denne mannen bygger opp at sin totaldominans alt denne våren? Eller kan Blue Moon fortsette sin framgang og overta første posisjon alt denne våren? Eller kanskje The Hammerman, The Rock, The Red Devil? Eller noen av de andre stjernene? Bare vent. Bare vent. Til sommeren står for døren.